alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så er det tid for en ny mat på lørdag. Mat og matprogram. Kan tas med en klype salt. Matspøk. Men uansett, vi skal lage Bounty-kuler. Bounty er en sjokolade som jeg synes er veldig god, egentlig. Jeg spiser den svært sjelden, for at jeg synes han er så god. Men uansett, jeg hadde veldig lyst til å prøve å lage min egen. Så jeg gikk på nettet og søkte litt og sånn, og fant en som jeg hadde veldig lyst til å prøve. Jeg linker den under her. Så da bare setter vi i gang. Det du trenger, det er 0,5 dl melis, 200 gram kokos, 50 gram smør, 2 dl med fløte, 0,5 dl lys sirup og kokosjokolade. Oppi en kjele skal jeg nå blande smør, sirup, fløte og melis, og så skal vi ha det bort på ovnen. Igjen så får jeg da bruk for disse mini-slikkepottene som Pia kjøpte. Noe som jeg synes er veldig greit. Da tar vi det bort på ovnen. På lav varme så skal det her nå få lov til å varmes i 5-10 minutter, eller i hvert fall til blandingen har blitt, alt har gått i hverandre, og det blir en sirup-lignende masse, var det det som sto i oppskriften. Så jeg bare tar og rører det her litt inn i hverandre, og så har jeg det på veldig lav varme, for det her skal ha en hvit, gyllen farge hele tiden, så den skal ikke være for mørk. Tenk at den skal ha en sånn farge sånn som det er inne i Bounty-sjokoladen. Så hvis man har for høy varme på ovnen, så kan det fort bli en for mørk varme på, eller for mørk farge på blandingen vår. Nå har den fått småkoke i 15 minutter, og han har fått en tjukkere konsistens. Om det er sirup-konsistens, det vet jeg ikke om jeg ville forklart den som. Men vi prøver! Jeg har den oppe i en annen bolle siden han nå skal avkjøle, så vil jeg ikke ha den oppe i kjelen, for da er den jo varm. Og nå skal vi ha inn kokosen. Spennende, spennende! Så da blander vi inn det. Nå skal dette blandes sammen, og så skal den inn i kjøleskapet og bli helt kald, og få en sånn konsistens at du kan forme det til baller. Siden dette er Bounty-baller, så må den liksom kunne formes. Så hvis dere ser her nå har jeg liksom fått rørt inn kokosen ordentlig. Og det er jo en sånn type konsistens at den kan formes. Men han skal i hvert fall bli helt, helt kald. Så et par timer i kjøleskapet, det gjør ikke noe. Da er det tid for å avslutte Bounty-ene våre. Det er en annen dag som dere ser. Jeg har litt andre klær og ser litt annerledes ut, men sånn går det. Det jeg har gjort nå er at jeg har tatt den blandingen vi satte i kjøleskapet ut, og jeg har trillet det til små kuler, eller baller, eller boller, eller hva du skal kalle det. Jeg lot blandingen stå på benken litt før jeg begynte å rulle det, for han var veldig hard når han kom rett ut fra kjøleskapet. Men nå i hvert fall har jeg smeltet kokosjokolade. Nå bruker jeg 2 gaffler til å rulle disse ballene våre rundt i den sjokoladen, sånn at den blir dekt, og så legger jeg dem tilbake på brettet. Så prøver jeg en skje. For jeg fikk akkurat 20 boller av oppskriften min, og da har jeg brukt 2 plater med kokosjokolade for å dekke dem med sjokolade. Når alle er dekt med sjokolade, så er de inn i kjøleskapet igjen til sjokoladen har stivnet. Det kan ta alt fra 10 minutter til 3 timer, hvem vet. Men så når sjokoladen har stivnet, så er det jo egentlig bare til å smake da. Det smaker Bounty sjokolade. Dette var utrolig godt. Så moro å få til å lage det selv. Tusen takk for at dere så på. Send oss gjerne et bilde hvis dere prøver å lage det her. Det var utrolig godt.
Abonner hvis du har lyst til å få med dere flere videoer. Det kommer masse videoer fremover. En hver dag, eller to hver dag for å være nøyaktig. Og så ses vi i morgen. Ha det!